Det er den i godstolen sin, da. Ja, den kommer etter hvert, da. Der. Ja, det er Lange eller Rosne. Det er Lange, jo. Ja. Lita Lange, jo. Ja, ja. Den hadde du aldri mistet. Men hvor storfisken den, da? Det er noe mat, da. Blir det? Ja. Ja. Da stenger vi av nå. Skru på det kamera. Du går tråd. Det er nok for min. Han burde ha tatt en rive siden av fiskepjellet. Super. Ja, han tar den første i dag, det er typisk det. Det vil si ut for mye å få med den gangen. Kjennes det bra? Ja, det er loddet mitt du røstet på. Ja, du tror det. Hva er det den sitter i for noe? Hva går kamera? Er det nede? ikke litt engang. Det blir bare mer og mer og mer av sveiver. Filmer du det, eller? Ja. Da er vi stavere 201, og nå er vi oppe i 212, så det her går rett til veien. Ja, det er bra. Det her måtte vi få... Faen, altså. Er det en tofe?
Se her, ja. Hva er det her nå? Hva faen, altså? Grat. Det her vil jeg ha bra foton på. Det var ikke liten heller, kan jeg si det. Foreningsrekord! Ja. Bra. Jævlig bra. Det var noe.